gruppe som også irriterer flere av flinen, det noe som heter telefonsendere, og de svina har oss på lister, og min damer og herrer, i kveld skal jeg ha et triks, hvordan skal bli kvitt i hjernen for alltid. Fordi har du noe å ringe på de merkelige stikkene, altså spesielt når man kommer hjem fra jobb og lagt seg på sofaen, ikke sant, og akkurat skal liksom ta seg en liten halvtime, akkurat begynte å sikle ned halve en norgeskart på puta, ikke sant? Så ringer jeg så jævla kult som sier da, ja, det Vidar Myhre som ringer fra Reddit, skjønner du på interessert og støtte med skrapelånd? Og så skal dere si, hva du sa du her for noe, sa du? Ja, det Vidar Myhre som ringer fra. Fint, Vidar. Ja. Hva har du på deg? Hva sa du? Hva har du på deg, Espen? Olav Borsa-skjorte, kanskje? Fortell mer om deg selv. Klikk, ringer over.